Skrulla tilbake! Husk å ønske henne velkommen hjem! Skrulla! Åh, kommer de og bare ønsker henne velkommen tilbake nå? Bare pause litt. Åh! Jeg skulle ønske jeg kunne se hva Nugati driver med. Skulle du liksom ønske henne velkommen? Hvor er det? Herregud, stakka liten. Hva gjør hun nå? Ok, ikke noe spesielt. Jeg trodde du skulle liksom ønske. Åh, henne velkommen. Åh, gi henne en klemma. Oi, jeg har glemt å fjerne. Jeg driver med sånn poses her. Velkommen tilbake. Åh. Hun trenger et bad, altså. Åh. Åh, herregud, så hakket det går nå. Kan vi gi deg et bad? Åh, Gud, mye mass. Klapp igjen, Anna. Har vi et badkar? Det har vi. Kan vi da gå og gi Skrulla et bad her? For hun er skikkelig skitten. Men hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med meg her i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle prøve å lage den ansattfesten som jeg snakket om i forrige uke. Det rakk jeg jo dessverre ikke å gjøre, så det håper jeg at vi får til nå i dag. Vi må først og fremst da bare få bada Skrulla her, for hun er veldig, veldig, veldig skitten. Så jeg tenker kanskje at vi tar den i morgen, og da er det jo også fredag, så det passer egentlig bare veldig bra. Så da i dag skal vi da heller fokusere på å for eksempel dyrke litt hagen og vannet, og jeg så at det var noe som trengte utvikling, så vi kan gjøre sånne ting nå i dag. Og så tar vi da heller den festen i morgen, så jeg håper da at alle sammen dukker opp. Nå ser jeg at da, kan du gå og, ja, hun går vel og legger seg nå, nei, men ikke gå og legge deg enda, det er litt tidlig. Du kan gå og stelle hagen her. Hvordan ligger de her an? Tro om de er ferdige enda. Litt vanskelig å si. Ok, så jeg innså plutselig at den stakkars lille pusen her kommer seg ikke opp, så jeg må da gå og vekke han, få han opp den trappa her, for jeg tror behovet noen så er litt dårlig, stakkar. Kan du slutte å gå? Kan du plukke opp børre? Ble det børre? Ja, børre. Hvor lang tid tar det egentlig før de blir vanlige katter? Jeg synes det har vært kattunger. Utrolig lenge. Sett børre her. Nei, sett børre der. Der er jeg flink. Da er det tilbake til senga, for nå klarer børre seg. Kan du gå på do, og så kan du ta deg en dusj. Og så er det spise etterpå. Nei, kan du klappe igjennom deg? Herregud da. Kan du spise frokost og spise pannekakker? Det er godt du begynner å leke med søppelbøtta. Herregud, vi har egentlig alt for mye dyr i den husstanden her. Det som er litt av problemet er jo at jeg kan jo ikke få noen nye dyr på grunn av at eller simmer, for den saks skyld. Det var jo egentlig det jeg mente, ikke dyr. Ups. Men siden vi har noe fullt hus, så kan jeg ikke da få noen flere inn i husstanden her. Så
Jeg må nok dessverre kvitte meg med kattungen her, fordi det blir alt for mye mas. Det er veldig mye som må passes på hele tiden, så... Og spesielt om alle sammen er litt sånn attention needing, så blir det litt sånn, ja, det blir litt vanskelig å holde styr på alle sammen. Anne, seriøst? Klapp igjen. Men kan ikke du gå på do selv? Vennlig... Kan jeg ikke gå på do? Nei, greit. Skrulla vil bare på tur, men da kan vi gjøre det. Kan vi da... Hvor går jeg på tur igjen? Kjærlighetsstil... Ja, be om å gå på do. Jeg kan gjøre det der. Se på de tilbake her. Ja, nå ga den seg. De trenger å leke med seg selv, og de er så utrolig søte. Herregud. Jeg kommer ikke til å klare å kvitte meg med dem, selv om jeg vet at jeg egentlig må det. Det var jo egentlig det som var planen her også, at jeg skulle kvitte meg med dem. Da gjør de det igjen. De vil leke med hverandre. De er så søte. Herregud. Oh my god! Herregud, så utrolig søtt! Er det mulig å være så søte? Er det seriøst mulig? Kan du gå og rydde opp det her? Jeg har egentlig virkelig ikke lyst til å gjøre det her, men en ting jeg skal gjøre først, fordi jeg har sett at det er veldig mange som har slitt med det her, er at jeg lagrer før jeg kvitter meg med kattungene. Og igjen, jeg har egentlig virkelig ikke lyst til å gjøre det, men vi er litt for mange katter her nå også. Så jeg googlet nå nettopp hvor lang tid det vil ta for dyrene mine å vokse opp, og det ville da ta 12 dager på kattungene. Det er veldig lenge, så... det her bare... Det er så forferdelig at jeg gjør det her, men det er alt for mye dyr. Selge eller adoptere bort. Hva er forskjell? En får penger for, og andre får ikke. Hvorfor skal noen velge det? Dette er så forferdelig. It breaks my heart. Jeg må bare gjøre det. Ja. Fikk jeg 312 for henne. Hvor er Nussi nå? Der er du. Hva skjer med deg nå da? Ok, hun der er jo sur i tillegg da. Hva skjer her nå? Ok, kan jeg stå opp? Prøve å snakke litt med henne her. For hva skjer her nå? Nå er det et eller annet bugg her. Og det her, folkens, er hvorfor du alltid lager det før du gjør sånne ting. Nå får... Hva skjer? Nusse ble solgt og tatt med til kjæledyrs adopsjonsbyrået. De finner nok et godt hjem til henne. Sorry, Nusse. Nå er hun trist. Et lobbent farvel av å miste en kjæledyr. Eileen er katteelsker og ganske trist for tiden fordi husstanden mistet en katt nylig. Men altså, sorry, men det blir all for mye dyr for meg. Jeg klarer virkelig ikke å ta vare på alle sammen. Det er uansett trist 24 timer. Herregud. Det er lenge. Men jeg tror nesten at jeg må selge minst et dyr til. Det er kanskje greit å gjøre det mens du fortsatt er trist. Kanskje du skal sitte igjen med Børre da.
Siden det er Børre... Jeg husker ikke helt hvem jeg fikk i streamen. Ok, den pågår allerede, så... Jeg tror kanskje nå at det har hengt seg bittelitt. Prøver ikke å gjøre så alt for mye, sånn at det tuller til, i tilfelle det ikke går helt igjennom her. Ok, det her går ikke. Så jeg må nesten bare restarte spillet, og så se om jeg får forordnet det her. Ok, så vet du, det jeg gjør i stedet for at jeg får henne til å bli lei seg, så administrer huset, og så tar jeg kattungene over et annet sted. Herregud, så smart jeg er! Hvorfor tenkte jeg ikke på det i stad? Så da tar vi da de tre kattungene her, og tar de over til... Ah, nei, jeg har ikke lyst til at han skal ta over dem. Han klarte det ikke bra forrige gang. Men jeg vil jo gjerne at de skal være i byen her om da. Kanskje vi skal tatt hos dere crazy kattedama? Hun har plass, vet du. Yes. Det gjør henne bare en tjeneste, og at hun da får enda flere katter. Smart! Alright, og vi var fire igjen. Kan du da gå og rydde opp den, og så tenker jeg at vi snart starter den festen. Sånn at vi da får unnagjort den. For, oi, hun var skikkelig trøtt, så jeg tror kanskje at hun skal gå og sove litt grann. De ble jo dekt tidlig i dag tidlig av en av kattungene, så kanskje litt greit å prøve å få sove bittelitt. Trenger ikke å få fullt opp, men i hvert fall bare bittelitt i hvert fall. Sånn, og så kan du skru på den. Skru på, og så kan vi da sette på, ja, bare noe random. Kan vi ta New Disco. Og så kan vi da invitere inn til en fest her nå. Antrekk, skift antrekk, og tar vi den der. Vi burde egentlig, når jeg kom på en ting, at vi burde egentlig prøve å få til et vaskerom her. Det burde jeg egentlig hatt, men ikke akkurat nå. Orker ikke å begynne å bygge. Planlegg et sosialt arrangement. Kan vi ta en hjemmefest, kanskje? Ja, vi tar den. Og så er jeg verten, og så inviterer vi da Espen. Nå husker jeg ikke alle hvem som jobber med meg. Det var god norsk. Anne, er det Inger, Karin, herregud, jeg må sjekke altså, hvem som jobber hos meg. Who is working for me? Ok, jeg kan se det her. Karin, Anne og Espen er det som jobber hos meg. Så da prøver vi en gang til. Hjemmefest. Espen. Anne og Karin. Vi trenger ikke noe av deg. Kan vi være her? Supert. Flørt. Ja, kanskje vi skal begynne å prøve å flørte litt med Espen da. Men kan vi høre på den her sammen? Kan ikke gjøre det. Men du kan gå og servere noe mat. Du kan servere chiopini. Jeg vet ikke helt om jeg uttalte det riktig. Ok, kan du be til bords? Herregud, nå er det så leggete. Jeg skjønner ikke helt hvorfor. Rett opp i maten!
kan vi snakke litt med deg, beskrive en ny idé. Jeg skal flørte 5 ganger, jeg ikke sikker på hvordan det kommer til å gå. Spør om single, kanskje? Å, herregud. Dette så upassende. Nei, jeg har ikke lyst til å komme bort til deg nå. Kom igjen nå. Han single, ok. Synkront. Gi komplimenter om utseendet. Det kommer ikke til å gå bra, altså. herregud. Kan du prøve litt mer flørting her? Flørt? Altså, hvis de får en god tone, så er det bare veldig bra, men det er skikkelig upassende, egentlig. Det er jo et arbeidsforhold, det her. Shit, festen min er så ferdig, og jeg har nesten ikke fått gjort noen ting. Jeg har ikke fått gjort noen ting! Ok, du må bare peise på med å flørte i vei her, altså. Bytt nummeret. Og gi kompliment om utseendet. Ok, der var den ferdig. Hoho, første ting. Spis en kake, det gidder jeg kan begynne med nå. Kan jeg legge til det her i gruppe, og så... Legg til i gruppe, og så får jeg alle som danser samtidig. Legg til i gruppe, og... Legg til i gruppe. Oi, shit, og så... Dans sammen. Kan du slutte å spise den? Kan du slutte å spise det her? Vær så snill. Elin, seriøst? De får ikke dansa her. Det ikke er plass. Dans sammen, prøv en gang til da. Kan du ikke bare stå der hvor de er og danse da? Herregud, de gjør problemer der de ikke er. Kan du gå og flørte litt med Espen da? Flørt. Ja, vi har skjønt det nå. Og sjekker replikk. Oi, hva skjedde bak her? What is going on with you? Skjønner ikke hva som skjedde der. Noe var det. Ok, der. Og så skal jeg være sosial med gjestene 3 ganger til. Så jeg tror vi er litt ferdige med hånden her nå. Kan vi gå på... Hvem av dem er det minst forhold med? Karin. Så da spør om mat. Og så takk for oppmøtet. Filleren. Ja. Kan du legge vekk den? Ja, fordi jeg har en gruppe, så vil ingen av de dra. Det er jo fint. Så kan du legge vekk den, og så kan du rydde opp, og så er vi trøtte, og så må vi på do. Men vet du hva, folkens? Da tror jeg kanskje at jeg avslutter denne episoden her nå. Jeg vet at denne episoden her ble veldig kort. Men vi kommer sterkere tilbake på Skrulla og Mugatti-serien her. Og så vil jeg ønske deg bare en riktig fin dag videre, og så ses vi plutselig igjen. Ha det bra!